Ich bin. Okay, das mit Bade. Og det må ikke bli dødende. Du går ikke an å se. What the fuck? Liksom, se hvordan, hvor mye vi har igjen. Jo. Mira, tisser du? Nei, det er vannet som er fra vesten. 8.35. Ok. Nei, men jeg kunne tro den litt her. Der oppe, helt oppe til høyre. 6, ja. Ja, du skjønner det. Ja. Nå vil jeg ta hjulet. Nei, sånn er det. Hæ? Hva er det? Kjøp det. Her kommer jeg igjen. Er dette bare rett bare nå? Nei. Nei! Ja vel. Jag hoppas att jag lyfter. Gud, nej!
kjeden. Jeg er i hånden, så vi holder noe for meg. Ja, sånn her. Så en, to. Ok, det var litt høyt. Nesten 2 minutter. Ja. Kommer inn med nesten, mer eller mindre? Hæ? Mindre. Men denne her var litt sånn stor, så jeg bare kan... Et minutt. Hæ? Et minutt.